1, 2 de vanligste vektertjenestene. Sikkerhetsselskapenes kunder kan være bedrifter, organisasjoner, institusjoner, myndigheter eller privatpersoner. Disse har alle ulike behov for sikkerhet. Vektertjenesten kan derfor foregå på mange måter, noe som innebærer en rekke forskjellige arbeidsoppgaver for vekteren. De vanligste alternativ er stasjonær vektertjeneste. Vekteren oppholder seg på kundens objekt. Patruljerende vektertjeneste. Vekteren utfører kontroller hos flere kunder. Teknisk bevoktning. Kunden har en teknisk alarm som er koblet til en alarmstasjon. Stasjonær vektertjeneste. Vekteren oppholder seg på kunderobjekter. Det vil si at lokaler eller område som kunder ønsker å beskytte. Arbeidet består som regel i å overvåke porter og gjerder, gå inspeksjonsrunder i bedriften for å kontrollere at dører og vindruer er lukket, etterse tekniske anlegg, gå brannrunder og utføre ulike kontroll- og serviceoppgaver. Det finnes flere stasjonære vektertjenester, blant annet vakttjeneste ved kjøpesenter, arrangement og liknende. Resepsjonstjenester. Ved siden av tradisjonelle arbeidsoppgavene til stasjonær vakt og eventuelt sentralbord. Vekter på et kjøpesenter har ansvaret for at det er ro og orden i rundt senteret. I tillegg til å kontrollere fellesarealer og bistå butikkene ved butikktyverier og andre konflikter. Andre stasjonære tjenester er vakthold på arrangementet, sykehus, museer, asylmottak, båter, stasjonsområder, buss og T-bane. Dermed vekterens arbeidsoppgaver blir veldig spesifikke for objektet. Patruljerende vektertjeneste innebærer at vekteren kontrollerer eiendommene til et visst antall kunder til faste tider av døgnet. Men objektene står ubevoktet mellom disse inspeksjonene. Vektene betjener på denne måten flere kunder i løpet av vakten sin. Mobilt vakthold. Vekterne betjener en rute med bil og fullfører inspeksjoner hos et visst antall lunder på den ruten. Inspeksjonene kan dreie seg om alt fra en enkel vurdering kontroll av at dører og vinduer er stengt og låst til en fullstendig innvendig gjennomgang av bygningsmassen. Bommiljøvakt inspiserer fellesarealene i et boområde med et spesiell vekt på parkeringshus og oppstillingsplasser for parkerte biler. Avlåsing av hovedinngang, porter, bommer, tilsyn av trappegang, boder, loft, kjeller og fellesrom, adgangsnekt for uønskede personer og liknende. Hundetjeneste. Hundsanser er mye bedre utviklet enn mennesker, kan bidra til å trygge vekteren og preventiv funksjon og sosiale fordeler ved mobilt vakthold, utrykningstjeneste og andre patruljerende tjenester er område vakthold. Teknisk bevoktning skjer via alarmstasjon, der operatøren blir gjort oppmerksom på at det har blitt utløst alarm hos en kunde. Dette varsles på en alarmmottaker. Mottakeren og kundeinformasjon ligger registrert i datasystemet. Informasjonen om den enkelte kunden vil variere, og avtalen med kunden bestemmer hva vaktselskapet gjør videre. 1-3 andre vakttjenester. Verditransporttjeneste. Transport av penger, verdipapirer, gjenstander eller dokumenter. Transportene er forsikret og foregår som regel med sikrede biler som er utstyrt med radiokommunikasjon og verdibeskyttende innredninger som kofferter, startsperre, drivstoffsperre og tidlås. Kontrolltjenester er svinnkontroll for forretninger og utsalgssteder. Svinnkontroll består av en rekke forebyggende tjenestetyper som har til hensikt å redusere svinn og tap i forretning, for eksempler, på grunn av tyveri. Svinnkontroll kan utføres ved hjelp av sivil eller uniformert butikkontroll, kassakontroll og liknende. Flyplasstjenester, kontroll av passasjerer, annet personell, håndbagasje, kofferter og liknende, og varer som skal inn i det sikkerhetsmessig avsperrede området på en flyplass. Unngå gjenstand der som kan brukes til kapring, terror eller sabotasjeformål,
eller som på andre måter kan alminnelig sikkerheten på flyplassen i fare, kommer forbi sikkerhetskontrollen. Samfunnet og sikkerhetsbransjen. Sikkerhetstiltak nødvendig på nærmest alle områder og nivå i samfunnet. Offentlig og privat beskyttelsesinstanser må samarbeide godt for å oppnå en tilfredsstillende trygghet. Det offentlige har ansvaret for å beskytte innbyggerne sine, først og fremst gjennom forsvaret, politiet, helsevesenet og brannvesener. Bidra fra der private av mer forebyggende karakter. Det ofte de private vekterselskapene som melder fra til de offentlige instansene når deres trengs. Ved større hendelser kan sikkerhetsbransjer i tillegg støtte nødetatene med trafikkdirigering, evakuering, avsperring av områder eller gater, førstehjelp og liknede.